السلام عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Emne for talen, som vi alle burde vite svaret på, er hvorfor er det viktig å akseptere den utlovede Messias. Og da skal jeg prøve å snakke litt om det i løpet av talen, på forskjellige måter. Men det er ikke bare viktig for oss. Jeg har tatt noen utskrifter fra en del andre menigheter, en del andre religioner, som jeg tenkte jeg skulle lese litt fra. Det blir veldig mye å lese alt sammen, så jeg bare leser noen få utdrag. Her skriver Norsk Bibelinstitutt: hvorfor kommer Jesus igjen? Hvorfor dør barn? Hvorfor sulter millioner? Hvorfor dreper mennesker hverandre? Hvorfor florerer ondskap og urettferdighet? Gud vender ikke det døve øret til slike spørsmål, og Jesu gjenkomst er det endelige svaret, skriver de. Og litt lenger ned så skriver de: hva er det som gjør at Jesu gjenkomst er så betydningsfull for kristen tro? Det er viktig å bevare troen på Jesu gjenkomst, for bare denne begivenheten kan avslutte lidelsens historie. Litt av noen forventninger de har, men uansett. Og så skriver de videre: den dagen Jesus kommer igjen, den dagen vil bety frelse og fortapelse, evig liv og evig død, seier og undergang, skriver de. Og så skriver en annen kristen webside: en dag skal Jesus komme igjen for å dømme levende og døde. Deretter skal Gud skape en ny himmel og en ny jord. Tiden like før Jesu gjenkomst skal være preget av hendelser og begivenheter som varsler at historiens avslutning nærmer seg. Jeg minner veldig om disse haditene vi finner i vår egen tradisjon, at etter Jesu gjenkomst så skal dommedagen komme. Og så skriver de videre, og det kan man jo være enig i: disse tegnene vil vise seg både i naturen og i det politiske liv, og vil vise at begge disse tingene er i ubalanse. Bibelen lærer at den siste tid skal preges av akselererende naturkatastrofer. Det skal komme jordskjelv og ødeleggelser i luften og i vannet, og menneskene skal rammes av omfattende sykdommer. Og så har de gitt bibelreferanse for å referere til det. Og så skriver de videre: videre er det klart at den siste tid også skal preges av tiltagende kriger og politiske uroligheter. Et annet tegn på Jesu gjenkomst er økende moralsk utglidning og forfall i det sosiale liv. Særlig synes det å gjelde de deler av verden der den kristne troen har dominert i lengre tid. Folkementaliteten vil endre seg, og det vil komme til uttrykk i opprør mot Guds lov og skaperordninger. Det skal så virke ødeleggende på menneskers forhold til hverandre. Den naturlige kjærligheten mellom mennesker skal bli nedbrutt. Samfunnet vil ikke lenger være i stand til å demme opp for denne utviklingen. Det vil komme en forførelse over hele verden, og dette vil så åpne opp for den personen som Bibelen kaller antikrist, eller Dajjal, som vi kaller ham. Bibelen kaller antikrist, tilraner seg verdensomspennende makt, skriver de. Og så skriver de videre: i den siste tid skal det i tillegg skje et stort frafall blant de som bekjenner seg som kristne. Mennesker som bekjenner seg som kristne vil ikke lenger tro på Bibelens lære eller innrette sine liv etter den. Man vil stå overfor en tenkning som preges av at Bibelens bud omtolkes og fratas sin gyldighet. Og så har de gitt bibelreferanse på det. Og vi ser jo akkurat noe som Norsav nevnte for meg for et par dager siden, at i år faktisk så er jo det året hvor man har avviklet statskirken i Norge. Om antikrist så står det: i løpet av endetiden skal den politiske utviklingen i verden føre til at en person som Bibelen kaller antikrist står frem og får makt over menneskeheten. Så dette var noen små sitater fra omfattende litteratur på noen kristne websider. Også i andre religioner, i alle religioner, så har man forventninger om en frelseskikkelse, om en messiaskikkelse. Jeg så litt på litteratur fra hinduismen, og der
står det på engelsk, så skal jeg prøve å oversette løst mens jeg står her oppe. Vishnu skal komme tilbake som Kalki på en hvit hest som en siste avatar. Med flammer, med fire and flames, med ild og flammer. Og så står det Vishnu vil komme tilbake som den siste avatar. Og dette fra ulike sitater fra Bhagavad Gita. Og en av disse som jeg tenkte jeg skulle nevne for dere, minner veldig om den haditen fra vår hellige profet, sallallahu alaihi wa sallam, hvor han sier at når Mahdien kommer, så vil han fylle verden med rettferdighet, slik den tidligere var fylt med ufred. Her skriver de i Vishnu Purana, kapittel 4. Når denne avatar kommer, så vil han reetablere rettferdighet på hele jorden. Og sinnene til alle som lever på jorden skal vekkes opp, og de skal bli som en krystall. Og vi finner slike profetier i små og store religioner. Zoroasters tilhengere, andre religioner som vi ikke kanskje skjønner så mye til, har også profetier. I sikhismen finnes det profetier om en frelseskikkelse som skal komme. Og i vår egen religion, islam, så er det jo gitt veldig mange profetier om Jesu komme, om Imam Mahdis komme. Det er kanskje den profetien som den hellige profeten Mohammed, Allahs fred og velsignelse være med ham, har vektlagt mest av alle profetier. Den hellige profeten forteller oss at han ikke vil være araber, at han skal være av persisk herkomst. Forteller oss at han skal være leder eller grunnlegge den ene av 73 sekter i islam som vil være på den rette vei. Han forteller oss at det vil være en tid hvor de kristne nasjoner vil ha makt over verden og islam vil ligge nede med brukket rygg. Han forteller at han vil være reformatoren i det 13. århundre. Og mange, mange andre detaljer om hans person, hans navn, hvor han vil komme, finner vi i islamsk litteratur. Den hellige profeten sier også en viktig, han sier veldig mye viktig, men en av de viktige tingene han sier, var i en beretning som Abdullah, en disippel av den hellige profeten, sallallahu alaihi wa sallam, beretter fra sin far, som igjen har hørt det fra en som heter Aswad bin Amir, som igjen har hørt det fra Abu Bakar, og han igjen fra en som heter Asim, og han fra en som heter Abu Saleh, og han fra Muawiya, at den hellige profeten Allahs fred og velsignelse være med ham, sa, «Den som dør uten å gjenkjenne tidens imam, dør en død i uvitenhet.» Denne viktige tradisjonen finner vi også i Tirmidhi og i andre sider i sitta. Hvis vi spør andre muslimske retninger, hvem er tidens imam? Hvilket svar får vi da? Vi får ikke noe svar, eller så får vi kanskje navnet på en lokal målvis som leder bønnene i moskeen, men det er ikke det vi snakker om her. Hvem er tidens imam? Hvis hundretusener av mennesker går og ber hver for seg, så kan man ikke kalle det en forsamlingsbønn, man kan ikke kalle det for en jamaat. Men bare to personer ber sammen bak ledelse av en imam, så blir det en jamaat. Så Utlo Messias forklarer oss at det å bare være en imam, det er ikke en hvilken som helst imam. Han sier, Utlo Messias skriver, hva er kjennetegnene til tidens imam? Og hvorfor skal han foretrekkes over andre mottagere av åpenbaring, sanndrømmer og visjoner? Svaret på dette spørsmålet er at tidens imam er en person for viss åndelige opplæring. Gud selv er ansvarlig. Gud selv putter i hans natur et lys som gjør han i stand til å ta opp kampen mot alle verdens rasjonalister og filosofer og overvinner dem i en grundig debatt. Opprettholdt av Gud den allmektige svarer han på alle subtile og dype spørsmål på en utmerket måte, at man må innrømme at han har kommet til denne midlertidige verden utstyrt med alt som er nødvendig for dens reformasjon. Som et resultat av dette lider han aldri nederlag foran en opponent. Åndelig talt så er han generalen til den hellige profetens styrker, Allahs fred og velsignelse være med ham, og det er Gud den allmektiges vilje at troen skal seire gjennom ham. Alle de som samler seg under hans flagg blir gitt forutsetninger og evner av høyeste rang.
Han blir velsignet med alle nødvendige forhold som kreves for reform, og all den kunnskap som kreves for å imøtegå anklage. Og for å fremlegge alle islams skjønnheter, videre, siden Gud vet at han vil måtte konfrontere uforskammede og skjellsordtalende mennesker i verden, så skjenker Gud ham moralsk styrke av øverste rang. Han hjertet fylles med ekte medfølelse for hele menneskeheten. Så der forteller utlovde Messias litt om hva det innebærer å være imam, å være den utvalgte imamen. Utlovde Messias skriver videre, når han sto frem som den utlovde Messias, så skriver han videre, «Jeg er lyset i denne mørke tid. Den som følger meg vil bli frelst fra de feller og snarer som djevelen legger ut for å fange de som kjemper i mørket. Gud har sendt meg for at jeg skal lede verden, vennlig og i fred, til den ene sanne Gud, og for å gjenskape islams moralske kvaliteter. Jeg har blitt skjenket himmelske tegn for å tilfredsstille de som søker sannhet.» Og husk på, dette er fra en tid fra 1800-tallet, hvor islam ligger helt nede med brukket rygg. Britiske kolonimaktene har tatt over ikke bare India, men store deler av verden. Dronning Victoria hersker over studiet, sier at solen aldri gikk ned i hennes rike. Og på den tiden, når alle har bestemt seg for, og kristendommen har bestemt seg for at før århundreskiftet, så skal hele India bli kristnet, akkurat på den tiden så står Hazrat Mirza Ghulam Ahmad frem i en liten, ukjent landsby hvor det ikke gikk togskinner engang, og sier, «Jeg er lys i denne mørke tid. Den som følger meg skal bli frelst fra de feller og snarer som djevelen legger ut for de som famler i mørket.» Og så sier han videre, «Og han har skjenket meg himmelske tegn for å tilfredsstille de som søker sannhet.» Og det er rart at utlovde Messias sto frem i Kadian. Han sto ikke frem i London, ikke i New York, ikke i Paris. Og da kan man også lure, Jesus ble også født, de sier, i Betlehem. Det var ikke i Roma eller i Konstantinopel. Det var i Betlehem, men vi vet fremdeles ikke helt hvor denne lille ukjente landsbyen lå. Og profeten Mohammed, Allahs fred og velsignelse være med ham, på sin samtid var heller ikke Konstantinopel eller Roma eller et annet tjeneste, det var i byen Mekka. Og Kadian også, jeg tenkte jeg skulle nevne et par setninger om Kadian også. Det er veldig rart at utlovde Messias blir født der, fordi det var veldig vanskelig. En av hans disipler skriver at tenkte jeg skulle gå og møte denne personen som hevdet å være den utlovde Messias. Og først så hadde jeg store vanskeligheter med å finne ut hvor det var. Fant ut endelig det er en sted som heter Kadian. Og når du hørte om hvor ligger Kadian, og da måtte du finne noen som hadde peiling på geografi som kunne berette hvor Kadian lå. Og etter at man hadde funnet ut hvor Kadian lå, så var det ikke så lett å komme seg dit. Man måtte finne noen som var villig til å transportere deg dit. Og det gikk jo ikke togskinner dit. Og man måtte finne en eller annen som var en hesteskjære eller en okseskjære. Og måtte bruke tid på å overtale vedkommende til å ta den reisen. Og sier at når vi tok reisen, så kjente vi at våre innvoller og våre lemmer verket, og det var vondt i rygg og nakke. Og til slutt så syntes vi så synd på dyrene våre, at det var bedre å gå av og la den stakkars hesten gå uten at vedkommende satt oppå. Og reisen tok da en del timer, og da kom han frem til denne byen Kadian. Og da forteller en av hans andre disipler at i Kadian var det også en merkelig stemning. Man kom dit, og det var en tilstand, sier han, like morning, at, ikke morgen, men at man sørger. Det var akkurat som det har vært en begravelse, at man sørger over noe, og den følelsen går ikke over. Og de butikkene som lå der, det var to bazarer i Kadian, men det var bare i navnet. Når man gikk og så der, så var det 2-3 butikker som solgte tredje rangs varer. Og det var en merkelig stemning i byen, at den har forlatt, at det er noe trist over byen. Det er det bildet som noen disipler av den utlovde Messias tegner av denne byen, som Gud da sender denne tidens, dere leste jo hvilke forventninger man har til denne personen i ulike religioner, som Gud sender da sine utvalgte til. Og det var jo ikke sånn at alle aksepterte utlovde Messias når han sto frem. Det var overhovedet ikke sånn. De fleste aksepterte han ikke. Det var nesten ingen som aksepterte han til å begynne med. Men sånn er det. Den hellige Koranen forteller oss, og hvor Koranen påpeker overfor menneskene, ved dere mennesker, at det ble aldri sendt et sendebud til dere uten at dere drev gjød med ham, sier Koranen.
Og utlovmessias har enda ikke blitt akseptert av store deler av verden. Det er mange som ikke aksepterte den utlovmessias, og den som var den store hersker på utlovmessias tid, det var jo dronningen Victoria av Storbritannia. Og man sier jo ofte en av de hovedanklagene man finner mot utlovmessias er jo at han ble grunnlagt av, han var en plante som var grunnlagt av britene. Man sier at jomaten vår laget av agenter for britene, men utlovmessias, han skrev da til dronning Victoria og inviterte henne til islam. Og den måten han skriver på, det er ingen ulemar på den tiden, ingen lærde på den tiden som hadde våget å skrive 10% av det utlovde messias skrev til dronningen, og med de ordlagene, jeg skal lese litt av det for dere. Sannheten er at samtlige ulema, og spesielt de vi refererer til som Målvir, var fullstendig underkastet den store dronningen Victoria. Ingen våget å åpne munnen foran henne. Fra den lille ukjente landsbyen inviterte Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, dronningen til islam, og det med stor modighet, mens han skryter av den britiske statens nizam-system og deres rettferdighet, kom Hazur med krass kritikk av deres teologi og erklærte deres gud eller avgud for å være død. Den utlovde messias, fred være med, hadde det samme synet inne som ute, internt og eksternt, ikke som disse målvinne som snur kappen etter vinden, som vi så nok et eksempel på for noen dager siden, da et av verdens mest kjente målvir og anti-Ahmadiyya-personer i verden besøkte Norge. Dere vet hvem jeg snakker om. Hans syn på dødsstraff og blasfemi ble tatt opp, der han sier noe helt annet til det vestlige publikum, at jeg har ingenting med loven om dødsstraff og blasfemi å gjøre, mens man ser på videoklipp at han sitter blant sine tilhengere i Pakistan og sier at jeg er hovedarkitekten, det er jeg som har fått denne loven skrevet ned og godkjent. Så utloven sier at det er ikke det man finner der, det er den samme teologien som han lærte sin jamaat, og det var den samme teologien som han preket ute også. Det var litt en digresjon tilbake til dagens tema. Den utloven sier hadde samme teologi internt og eksternt, og han, det som skjedde på den tiden, så ble han spurt liksom, hvilken tilstand vil du si at India er i? Og da kalte han India for å være i en tilstand av Darul Harb, liksom krigens hus. Så tenker mange at vår lære om jihad, at jihad skal bare føres med pennen. Hvordan kan han erklære India for å være Darul Harb, krigens hus? Og da skriver den utloven sida selv, og dette er i kontekst med dette som han skriver til dronningen, det er derfor jeg tar det opp. Da skriver den utlovet messias, dette er Darul Harb, men bare i teologisk og åndelig forstand i forhold til de kristne misjonærene. Så vi burde bruke de samme midler i denne kampen som de gjør. Det er i dette hensyn at Gud selv har gitt meg titelen Sultan av pennen, og Gud har kalt min penn for Zulfikar Ali, det navnet på sverdet til Hazret Ali. Dette for å understreke at dette ikke er tiden for religionskriger og konflikter, men dette er pennens tidsalder. Videre skriver han, henvendt til den britiske dronningen i det samme, og med stor modighet, «O ærede dronning, det forundrer meg», nå kan dere høre, er dette en plante laget av engelskmennene, «O store dronning, O ærede dronning, det forundrer meg at du tross din utmerkede visdom og kunnskap er en fornekter av islam», og at du ikke vurderer islam med den samme innsikt og innstilling og kunnskap som du benytter i forhold til dine verdslige gjøremål. Nå som det etter lang tids tørke endelig har kommet frem en ekte kilde, at du selv ikke er i stand til å se og oppfatte dette, skriver han til dronningen. Tenk deg det, fra Akkadian, så skriver du dette til dronning Victoria. Måtte du forstå, o dronning, og måtte Gud bistå deg, det er bare religionen islam som er kjernen til all lys og alle kilders knytepunkt. Så dette er da denne planten som britene har innstiftet, som skriver med en sånn modighet. Ingen av disse målvinne eller mullene som levde på tiden hadde våget å skrive et ord av det utlovende siden skriver. Samtidig som han lovpriser deres system av rettferdighet og religionsfrihet, så kommer han også med krass kritikk og sier klart og tydelig fra hva som er den sanne troen. Ingen av datidens lærde våget å skrive noe i nærheten av dette, og så påstår de at dette er en plante sådd av britene, som inviterer deres dronning til islam og erklærer deres Gud som død.
Den utlovde Messias, fred være med ham, hadde ingen avstand mellom liv og lære. Når han proklamerte at jihad bare var tillatt gjennom pennen og språket, så skrev han også over 80 bøker og gjorde denne jihad helt til sin død. Han ba til Gud om utsettelse etter å ha fått åpenbaringer om sin nært forestående død, slik at han kunne gjøre ferdig boken Et budskap om fred bare noen timer før han selv døde. Så denne jihaden som han proklamerte, som var gjennom pennen, det var ikke noe bare han sa for å avslutte motstanden mot den britiske kolonimakten. Det er noe han fulgte. Han skrev over 80 bøker, og han skrev disse bøkene helt i noen timer før han selv døde. Og det er mange som ikke aksepterte han. Dronningen aksepterte han ikke. Men det gjorde heller ikke keiseren av Roma. Keiseren av Roma, ikke engang Pilatus, aksepterte Jesus. Og det er en helt vanlig, mer bemerkelsesverdig, hvis konger og de ledige i samfunnet begynner å danse og begynner å akseptere en profet, da bør man være varsom om dette faktisk er en sann profet. Det som var at utlovet Messias hadde aldri hat mot de som fornektet han, de som ikke tok imot budskapet hans. Utlovet Messias hatet ikke dem. Det han ikke aksepterte, det han ikke likte, var når de brukte skjellsord mot den hellige profeten, Allahs fred og velsignelse være med. Men selv om Lekram, dere har hørt historien om Lekram, selv om Lekram, så skriver den utlovet Messias, da skriver han, om han hadde sluttet å bruke skjellsord mot den hellige profeten, så sverger jeg ved Gud at jeg ville ha bedt for ham. Og vi har jo for eksempel en annen opponent, en som ikke aksepterte utlovet Messias, en arrogant prest ved navn Martin Clark, som la inn en falsk anmeldelse mot utlovet Messias om at han hadde vært delaktig i drap, og utlovet Messias ble da innkalt for retten. Og når han ble frikjent, utlovet Messias ble jo frikjent, og det som var dommeren, han kjenner vi som Captain Douglas, en veldig rettferdig mann, som var dommer i den rettssaken i India. Etter frifinnelsen så kom han til den utlovede Messias og sa at dette var jo en falsk anmeldelse. Så nesten oppfordret han utlovede Messias til å anmelde Martin Clark for falsk anmeldelse. Den utlovede Messias svarte at han ville ikke gjøre det og overlot sin sak til himmelen i stedet for. Så utlovede Messias, hvis han ville, så kunne han ha tatt Martin Clark, men han gjorde ikke det, for han hadde ikke noe hat mot sine opponenter, og han overlot heller saken til sin Gud i himmelen. Under rettssaken så kom jo en av hans store fiender frem, og det var jo fienden Mohammed Hussein Bertalvi. Og han ble da satt i vitnesboksen av aktoratet, og han begynte da å fortelle masse historier og det ene og det andre. Og da begynte advokaten til den utlovde Messias, fred være med han, og kryssforhøret, Mohammed Hussein Bertalvi, og det er jo helt vanlige rettssaker, og begynte å trekke hele hans personlighet, hans utsagn i tvil. Og når han begynte å si noe negativt om Mohammed Hussein Bertalvi, så tok utlovet Messias og holdt sin hånd foran munnen på advokaten sin. Ikke si noe negativt om Mohammed Hussein Bertalvi her. Så mye hensyn tok han til følelsene, selv til sine fiender. Dette var noen eksempler på folk som ikke aksepterte utlovet Messias. Heldigvis var det mange som aksepterte han også. Og jeg tenkte å nevne et par historier om noen av de første menneskene som aksepterte den utlovede Messias. Den første som man må nevne er jo selvfølgelig Hazrat Maulvi Nuruddin, den første kalifen, måtte Allah være tilfreds med han. Han var jo lege for Maharajan i Jammu og Kashmir, en veldig anerkjent lærd, og vi har også referanser på hvor andre lærder kaller han for den beste lærden i hele India. Og det som skjedde med Hazrat Maulvi Nuruddin Raziyallahu anhu, var at han hadde funnet en avrivet side av Brahine Ahmadiyya, en side som var revet, og så hadde han fått lest noe av det som sto der, og ble så mektig imponert at han måtte få tak i det, fant ut at dette er boken Brahine Ahmadiyya, og fikk tak i boken og leste den. Og når han leste boken, så forstod han at dette her er tidens imam som har skrevet denne boken her. Og han gjenkjente han, og han reiste da, han forlot da Bera, og reiste til utlovet Messias i Kashmir, foretok denne reisen som jeg beskrev tidligere, og kom dit og aksepterte han.
Og det han spurte, det også et interessant fenomen, det også beviser utlovende Messias sannhet, fordi det han spør utlovende Messias om, etter å samtale med han, hva vil du, fordi han ville jo gjøre bæt, han ville jo sverge troskap, men utlovende Messias hadde enda ikke fått i oppgave av Gud å ta imot bæt, så utlovende Messias sa til han at jeg har ikke fått i oppdrag å gjøre det enda, så jeg kan ikke ta imot troskapsløftet. Så Mordusab spurte han da, hva skal jeg gjøre for å tjene islam? Da sier utlovende Messias, Mordusab, skriv en bok. Skriv en bok til fordel for islam. Og det også merkelig, fordi utlovende Messias drev jo og skrev bøker på den tiden her. Og hvis landets fremste teolog kommer dit og spør hva skal du gjøre, så sier du skriv en bok. Hvis man driver en eller annen forretning, og så kommer landets fremste person innenfor den samme forretningen, og så sier du start den butikken ved siden av meg. Hvis du er en løgner og ikke har guddommelig kunnskap, så vil du aldri gjøre det. For da vet du at boka hans kommer til å overskygge boka mi. Men utlovende Messias visste, hans kunnskap er hans kunnskap, min kunnskap er Guds kunnskap. Så Marius sa ikke bare en gang, når han kom tilbake etter å ha skrevet denne boken, så spurte han en gang til Messias, hva skal jeg gjøre videre? Så sa han, Marius, skriv en bok til. Skriv en bok til, hvor du tar opp i forhold til hinduismen og denne gruppen Arya Samaj. Emnet for talen var, hvorfor er det viktig å akseptere den utlovende Messias? Dere ser jo disse menneskene som treffer han, aksepterer han veldig raskt. En av de som aksepterte han veldig raskt var når utlovende Messias sto frem som den utlovende Messias, så var det store opptøyer i områdene rundt Qadian. I Ludhiana var det opptøyer, og det var grupper av maulvier og mullar som sto der og holdt taler, og en av de som holdt tale der var en maulvi ved navn Ghulam Nabi. Og han holdt en fremragende tale mot Ahmadiyyat og mot det utlovende Messias hadde sagt. En fremragende tale. Litt senere på dagen, utlovende Messias var jo på besøk i Ludhiana, og det hus han bodde i hadde to deler, en mannlig del og en kvinnelig del. Og utlovende Messias var på vei til den mannlige delen, hvor han så denne personen, Ghulam Nabi, og utlovende Messias rakte ut inn sin hånd til han og hilste på han, og han var en, hva skal man si, en rettferdig mann som rakte hånden tilbake, og de begynte å diskutere dette her. Og så gikk de inn i huset, og han spurte da den utlovde Messias, hvor har du fått ideen om at Jesus ikke lever i himmelen, men er død? Hvor har du fått dette fra? Og da svarte den utlovde Messias, jeg har fått det fra Koranen. Han sier, hvor i Koranen? Og da leste utlovende Messias noen argumenter, for eksempel dette verset, «Jeg saini motavafika varafi okaleia», «O Jesus, jeg vil la deg dø en naturlig død». Og så tok han det andre verset også, «Falamma tavafatani», «Mens jeg var blant dem, så var jeg vittne over dem, men etter at du lot meg dø», ikke sant, at ordet død, de ordene som brukes som død til en hvilken som helst person, er brukt i Koranen om Jesus. Etter det så ble denne Ghulam Nabi stille. Han ble stille i ett minutt, to minutter, og så leste han denne haditen til profeten. Han var jo en stor lærd. Han var jo den de hadde hentet til Ludhiana for å holde denne talen. Han leste da den hadisen om at denne tradisjonen fra den hellige profeten Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, som sier at den av dere som er så heldige å få møte Messias, husk å bringe han en fredshilsen, assalamu alaikum, fra meg. Så han bare ble stille i noen sekunder, og så sa han, assalamu alaikum, rahmatullah, til den utlovde Messias. Og Ravi, han som har berettet denne historien, han skriver at utlovende Messias hørte det, og utlovende Messias ansikt lyste opp, og utlovende Messias ble kjempeglad. Og med høy og tydelig stemme så svarte utlovende Messias, «Wa alaikum assalam», tilbake. Så viktig var det for disse personene som møtte utlovende Messias, som hadde gudfryktighet i hjertet. Vi hørte nettopp i diktet som Sadaka Dhamman leste opp, at har man gudfryktighet i hjertet, så holder det med et lite tegn. Så raskt var de ute med å akseptere den utlovende Messias, så da kan man jo tenke seg hvor viktig det var for disse. Og så var det noen litt merkelige hendelser også, fordi det var en del, man har ulike kategorier av religiøse ledere i Pakistan. Man har jo maulvier og mullar, og så har vi noen det vi kaller for pir. Pir, jeg vet ikke, på norsk er jo pir noe helt annet, det er jo sånne små makrell, men det er ikke det jeg mener pir. Det er da religiøse ledere med en litt mer sånn humanistisk tankegang. Da. Og det var en del bir som hadde kontakt med Gud, som gikk ut i sine forsamlinger og sa at denne mannen fra Akkadian, han er den Messias som verden venter på. Men de gikk ikke selv og gjorde bæt. De gikk ikke selv og sverget troskap til han. Og utlovende Messias krevde dem heller ikke for det.
Han krevde ikke av disse menneskene at de skulle komme og gjøre det. Og det var på grunn av ulike ting. Det ene var at de hadde allerede, det var jo veldig fromme mennesker som hadde kontakt med Gud, som mottok åpenbaringer og sanndrømmer og den type ting. Men så hadde de veldig sterk forfølgelse for seg selv, for sine familier, som var så stort press på dem, at det var ikke nødvendig å kreve troskapsløfte. Men det betyr ikke at hvem som helst kan gi blaffen i det. Det betyr at dette var helt spesielle mennesker. Men noen av de også kom og gjorde arbeid. En beretning som jeg leste i forbindelse med forberedelser til denne talen, det var når en forsamling satt sammen med den utlovede Messias. Og da kom det en sånn person inn, og eneste han satt seg foran utlovede Messias og sa, «Jeg vil gjøre arbeid, jeg vil ønsker å sverge troskap til deg.» Utlovede Messias svarte «ok», og tok imot baten hans. Han reiste seg opp og gikk. Og en av disiplene til utlovede Messias løp ut. Han sier, «Hvorfor løper du av gårde? Du har vært her inne et par minutter. Bruk litt lengre tid.» Han sa, «Nei, jeg har oppnådd det jeg trenger å oppnå.» Han sier, «Hvis du har oppnådd det du trenger å oppnå, hvorfor i all verden kommer du å gjøre bat?» Hvis du er... Og da svarte han på Punjabi, «Otto jutinya pandiyani», som betyr på norsk, «Noen slår meg med sko fra himlen». Det betyr at Gud har tvunget meg til å komme hit for å gjøre bat. Og så gikk han videre. Så man finner noen sånne episoder også. Men summen er at når utlovede Messias døde, så hadde han over 400 000 tilhengere fra ulike lag i samfunnet, ulike typer mennesker. Og alle disiplene hadde et veldig nært forhold til han. Jeg kan nevne en historie. En veldig fattig disipel av utlovede Messias. Han het Mia Nizamdin Saheb. Måtte alle være tilfredsmann. Han var en veldig fattig disippel av den utlovede Messias. En gang så kom han og satt seg i en forsamling sammen med utlovede Messias. Og han kom selv fra Ludhiana. Og han hadde dårlige klær, billige klær. Og han syntes det var litt flaut. Det kom så mange prominente gjester inn at han satte seg lenger og lenger og lenger tilbake i forsamlingen. Det kom så mange prominente gjester. Så til slutt så endte han opp med å sitte i skoene. Han satt der skoene lå, helt bakerst i forsamlingen. Og følte seg litt utenfor. Og rett før de skulle spise, så sa utlovede Messias til han, «Hei, Nizamdin, kom og sett deg ved siden av meg, la oss gå og spise sammen.» Og så spiste de fra samme tallerken. Og Mia Nizamdin ble kjempeglad, og de andre prominente gjestene syntes det var litt at utlovede Messias gikk inn for å spise sammen med denne Mia Nizamdin. Utlovede Messias skrev jo mange bøker. Han hadde mange dueller, krevende spørsmål han måtte svare på. Og så skriver disiplene at disse bøkene skrev han ikke. Han satt ikke på et kontor med massevis av lærde som satt utenfor og ga han referanser. Ofte var det når barna drev lek i hjemmet. Molvi Abdul Karim, en av de nære disiplene til Utlovede Messias, sier at jeg hadde gleden av å bo i nærheten av Utlovede Messias i Kadian. Og jeg kan huske veldig godt at Utlovede Messias hadde en sånn bok-challenge. Han måtte fullføre en bok i løpet av veldig kort tid. Og barna drev og lekte med han. De kom og banket på døren, utlovede Messias kommer og lukker opp, de løper inn, de banker på, abba, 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 utlovede Messias løper ut. Han sa, jeg så dette pågå i timesvis. Og det jeg kunne se at utlovede Messias var aldri engang irritert, jeg kunne aldri se en anstrengt mine i hans ansikt. Og jeg spurte han også en gang, hvordan klarer du å skrive disse bøkene i sånn kaos? Han sier, jeg legger ikke merke til kaoset, derfor klarer jeg det. Utlovede Messias pleide å bli oppsøkt av analfabeter, jahil-mennesker fra Punjab, som kom og skrek og klagde. Men utlovede Messias tok seg alltid tid til dem, til å tilfredsstille deres behov, og til å gi dem budskapet på en utmerket måte. Og som jeg nevnte, så hadde han over 400 000 disipler når han døde. Taletiden er egentlig over. Hvis jeg bare oppsummerer talen, hvorfor er det viktig å tro på den utlovede Messias? Så er det fordi dette gjelder vår spirituelle liv, hvordan vi skal få kontakt med Gud. Dere ser forholdene i verden, naturen og politikken og menneskene er i ubalanse. Og den løsningen som alle de forskjellige religionene har, er at Gud vil sende en utvalgt person, og han må dere tro på. Jeg nevnte i stad at en del av disse pirene ikke kom og gjorde bat. Men den hellige profeten Mohammed, Allahs fred og velsignelse være med ham, har sagt at hvis du hører om Mahdin, om du må gå på knærne dine over isfjell, så gå til han og gjør sverg troskapsløftet til han. Så dette er et av de viktigste tingene. Det er det som kommer til å gi mennesket indre ro. Det er aksept av den utlovede Messias som kommer til å skape fred i verden.
Verden har blitt sånn at man tenker at måten å skape fred på, og måten å oppnå fremgang på, er å løpe vekk fra Gud. Religiøse sannheter blir ledd av, religiøs praksis har blitt i riter og ritualer og noen doktriner. Så for å gjøre religionen levende, for å presentere en levende Gud, og for å skape fred i verden, så er det helt essensielt å akseptere den utlovede Messias.